Ja. Nå ser det ikke ut her, men det Bønna, jeg tar på trynet mitt. Så, ja. Ok, så nå har jeg fått på ansiktet mitt, holdt jeg på å si. Nå har jeg tatt på sminke, så dette ble dagens look. Jeg kjøpte noen nye øynevipper i går, og de her var kanskje litt for dramatisk. Passer vel bedre til sånn der kveldssminke og sånn partyer og sånn, så... Men jeg er glad jeg kjøpte noen som var litt kortere og litt mer sånn naturlig. Men jeg bare prøvde dem ut og somlet dem, så... Ja, så i dag så skal vi ut og spise. Dra på bassenget. Og det er det. Jeg føler på en måte det eneste jeg gjør her er å spise, shoppe og bade. Og sove. Vi tar masse sånne ettermiddags naps, som det heter her da. Så ja. Og i dag kommer også kjæresten min, så vi skal plukke han opp på flyplassen rundt 9:30 tiden. Så, ja. Nå skal jeg gå og kose med chihuahua. Hvis jeg blir solbrent, så... Så skylder du på meg? Å, oh, vent! Du har... Hæ? Du har i panna der. Så, takk. Så, nå skal du rydda inn. Nå er vi ved bassenget. Du kom i håret! Åh! Oh. Nå er vi klare til å gå til... Corral et eller annet. Golden Corral. Spisings. Jeg er egentlig veldig rød. Men... Jeg har backup. Concealer. Concealer er greia. Så det går bra. I don't.
Så manlig. Jeg må kompensere for maskuliniteten. Jeg var for maskulin. Jeg er redd, ass. Hvorfor er det her?